first, yep. Se står jag har dig. Så bara bina och skriva ner och så jag håller dig. Jag håller dig. Ja, bara gå för det. Ja, bara gå för det. Så jag sagt det, så ser han det. Sånn, ser du? Det ytterste beina skal ha knea rett frem. Ja. Bare gå rett frem. Vi skal få deg til å bli komfortabelt. Bare rett ned, bare rett ned. Jeg får deg til å bli komfortabelt først. Sånn, ja. Sånn, ja. Sånn, ja. Og begynner å bøye knea. Og så svinger du til venstre. Sånn, ja. Og så svinger du til høyre. Og så svinger du, der ja, sånn, ja. Og så høyre. Sånn, da kan du gå mot båndet der, begynner du å gå opp der. Det ikke så gærent. Dette gøy. Ja, når vi begynner å få fart på den, så blir det enda gøyere. Sånn, må du holde den. Må du holde den selv. Jeg kan ikke holde den, for hvis det skjer noe med deg, så blir jeg dratt. Så, det bare rett. Fra min ski, begge ski kine, sånn ja, og så sånn ja. Da skal det bli det da. Da skal det vi skal gjøre først, målet her å få det til å bli komfortabelt med kine og med høyden og bakken. Så tar det ut for å helt avfra det, ok? Vi har deg. Og så blir det strammere. Ok, bare begynner å skrive det over. Så det går. Så bare skrive det over. Jaha, nei, jaha, nei.
Yoklar. Bir şey nasıl o? Harvard falan. Famous kadar bir bodi. Bak. Vad för det så? Vad för det så? Är det inte något så nå? Ja. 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 Det går. Alltså alla vinnare är såna. Så och så måste du bara rätta upp kina dina, rätta den. Rätta den här. Så. Och så stå. Så ja. Se på den. Se på de barna. Han går over. Skal vi prøve den? Hæ? Elvin og jeg, vi gjør det, vi. Ja, ja, ja. Ja, hva synes du? Er dette gøy? Er dette gøy? Det kommer, det kommer. Sånn. Ha det. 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 Ha det.
Me pide San Gato, vive San Amén. Ya, Jag har det. Bök ner. Där då. Du ser det, jag har det, känner du det? Sen. Nu är det, vet du vad? Han går bare rett ned. Ah.
Oo. Ganun lang talaga. Ano sa lang niya? Isa lang niya? Ha? Ilang rin na bruke sa standin o Elvin o Ron? Ha? Di kong tao sa prove rin ang anak ko sa? Pura mira. Mira. Lito, go for a bit. Okay? First snap. Okay? Ito, okay. Ito. Go. Trodde du å hoppe? Gikk ikke? Du må se akkurat på toppen, så må du ha sats. Der går det. Jangan menawat. Ayo. Sul pemai. Asa tarik te bensa first. Dada. Dit mahera. Asa te bensa. Dit mah bensa. Sana left up mahera. Sana. Asa te bensa he bensa. Dit mahera. Sana, dit na, sana! Kjempe bra! Og så andre siden. Dit med venstre, sånn ja. Og så andre siden. Se rett frem. Sånn ja. Sånn. Og så kjører vi rett ned nå. Det er fikk. Ta pilsen. Hei, hold den. Hva er det du kan gjøre?
Ah, ¿qué pasa? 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 ¿Qué